Jeg synes det kjempegøy her i Falsterbo. Det tredje gangen vi her nå, og vi har gjort det veldig bra her, både denne gangen og tidligere. Det blitt plassert i alle seks starter vi har hatt på de tre årene. Og det første gang vi er i Grand Prix, og han er kun 9 år gammel, så han er ganske fersk i det her. Men vi er veldig fornøyde, og med 2 plasseringer så kan det ikke bli bedre. Gratulerer! Takk! Ja, jeg er veldig stolt av Disney her da. Jeg er avløren til Disney, og er selvfølgelig kjempestolt av å ha klart å få fram en sånn fantastisk hest. Det er drømmen i alle avlers liv, å få fram en sånn hest.